for jeg er så sliten. Jeg er helt utslitt, som du sikkert ser på meg. Men ja. I gotta tell you something I could do. I could be running or I just seen you. But I won't. Cause I got better, better things to do. Rather spend my precious time. God morgen alle sammen, og velkommen tilbake til en ny vlogg. I dag det mandag 2. september. Klokka kvart over to. Jeg sto opp egentlig relativt tidlig, ordnet meg mat, hadde litt self-care og tok litt ansiktsmaske og sånt. Fordi i går hadde jeg sånn legit a little mental breakdown, fordi at jeg har så mye som foregår for tiden. Jeg har jo nettopp startet et fulltidsstudie. Jeg har to jobber, som museumsvakt og servitør. Jeg driver med YouTube, jeg prøver å ha et sosialt liv, jeg prøver å trene. Det liksom første gangen jeg skal på trening nå, etter fadderuka. Som 3 uker siden jeg startet, så det er... I'm doing good! Så i går hadde jeg litt mental breakdown over det. Så jeg sendte en melding til Maria i morges, og bare... Jeg må bare holde av litt på kommersielle samarbeid og sånt, og deadlines, fordi det bare stresser meg så sinnssykt. Men i dag så skal jeg i hvert fall ha en litt sånn chill dag. Det er som sagt 2. september. Jeg skal nå stikke på trening hver mandag. Altså det er mandag i dag, så er jeg faktisk fri fra skolen. Så dagen i dag skal jeg bruke til å stikke på trening. Jeg har meldt meg inn i SIO Atletica, men jeg har akkurat mistet den der lappen hvor det står at jeg har meldt meg inn, så jeg håper at det ordner seg lel. Fordi de må jo ha den andre lappen, tenker jeg. Ja, vet du, forskerne. Men ja, jeg har meldt meg inn i SIO Atletica, og skal stikke dit og trene i dag. Jeg gleder meg faktisk skikkelig mye til å bare trene og få tankene mine på noen annen. Og så skal jeg velge å stemme, fordi man kan forhåndsstemme frem til valgdagen, som 6. september. Som er dagen denne kommer ut. Husk å stemme, folkens. Uansett hva stemmer, bare det å stemme er viktig. Fordi hvis det ikke stemmer, så har vi ikke demokrati lenger. Så viktig å bruke stemmen deres, folkens. Uansett hva du skal stemme, bare prøv å ta en valgomat på VG eller noe. Det er viktig å bruke stemmen din. Jeg skal velge å stemme, for man kan forhåndstemme i hvilken som helst kommune eller fylke før valgdagen. Man kan forhåndstemme hvor som helst, men på selve valgdagen så må man stemme i sin. Jeg er ikke usikker på om det er fylke eller kommune. Sitt sted. Du har fått det på digipost eller brev i posten, liksom sånn der valgkort. Det skal jeg gjøre i dag. Ellers i dag skal jeg lese litt pensum. Vi har skole i morgen. Så jeg skal gjøre det. Vi har fått en fotooppgave, så jeg tenker å kanskje begynne å bygge meg ut på det. Jeg er litt usikker. Og så har jeg egentlig planer å stikke med noen venner og ordne boller og sånt. Og stikke og spise lasagne. Men jeg har så mye som foregår, og jeg trenger egentlig bare en dag for selv. Care, så jeg vurderer å egentlig bare si at jeg ikke kan være med i dag, fordi jeg er så sliten, jeg er helt utslitt, som du sikkert ser på meg. Men ja. Ellers så trives jeg veldig godt på studiet. Vi har en god del oppgaver og sånt, og vi har nesten bare obligatorisk, så det er en god del ting som skjer, men det er egentlig ganske morsomt, når vi har morsomme forelesere i hvert fall. Vi har sykt mange flinke lærere i hvert fall, det skal sies. Nå tenker jeg at vi stikker på trening, jeg vet ikke hva jeg skal trene, men det finner vi ut av. Chasing somebody who loves me too. If I got a dollar for every time you slam the door, I would be the richest. Da kom jeg hjem fra trening. Jeg fikk ikke filmet så mye, fordi det var tross alt min første gang på nytt treningssenter. Jeg trent på SIO Vulkan, som jeg tror blir en av dem jeg kjester å gå mest på. Jeg tror jeg kjester å gå mest på den i sentrum og på Vulkan, fordi det er liksom det som er nærmest skolen min. Fikk meldt meg inn, fikk kort hele pakka. Dritgøy. Fikk egentlig bare trent litt bein, og så var det... Eller bare så stirret på meg når jeg filmet, så jeg var ikke så komfortabel med det. I dag så er planen å lese litt på pensum. Jeg har kjøpt en god del bøker til skolen, så jeg må egentlig bare lese gjennom alt. Og notere og sånt, for jeg har ikke begynt på det, og jeg føler jeg henger allerede etter, og vi er inne i uke 3 på skolen, liksom. Så jeg skal gjøre det. Aller først skal jeg dusje og freshe meg opp, fordi nå er jeg svært og ekker etter trening. Det er faktisk et veldig bra treningssenter, da. De har sykt mye forskjellig. De har også veldig mye gruppetimer, som jeg gleder meg til å teste ut. De har liksom alt fra sånn dancing til boxing til step til, altså, det er ikke annonse, fordi at jeg ikke sponset SIO Atletica. Gjerne sponset meg SIO Atletica, men jeg er ikke det. Men de har sykt mye morsomt, så jeg gleder meg til å prøve å teste ut boxing og litt gruppetimer, fordi jeg er ikke egentlig så fan av gruppetimer. Jeg er egentlig ganske fan av å trene selv, men det er for at alle gruppetimene jeg har vært på en måte kunne tatt, har vært sånn spinning eller løping, og jeg er ikke glad i hverken en av dem. Jeg er spent på å kanskje teste ut litt boxing og litt sånn. I så fall kommer jeg selvfølgelig til å fortelle dere hva jeg synes om det. Jeg var også stemt i sted. Husk å stemme, folkens. Og videoen her er faktisk samarbeid med Ta Valget. Sammen skal vi prøve å liksom oppfordre ungdommen til å bruke stemmeretten sin. Så om du er 18, fyll 18 i år, over 18, bruk
seg brett ned, for det er veldig viktig. For ellers funker liksom ikke demokratiet. Ta en valgomat, finn ut hva du interesserer deg for, hva du synes er viktig, og velg et parti som er nærmest dine verdier. Dette blir en gøy dag. Jeg føler meg skikkelig utenfor i dag. Jeg vet ikke hva som er greia, men jeg bare er liksom ikke helt her. Jeg er ikke helt opp og nikke, jeg er litt sånn ned her og rister på hodet. Alive, live, live. If you hadn't run away, every time I asked you stay, you would sleep right next to me. Okay, så har jeg ordnet meg litt. Så har jeg ordnet meg litt hvitløksbrød og tenkte egentlig bare å ha en liten mukbang, for det er det veldig lenge jeg har gjort. Så jeg ba dere stille meg spørsmål på Instagram, så følg meg på Instagram om du vil stille spørsmål til neste gang. Seriøst, hvitløksbrød. Nå er det beste jeg vet. Når kommer det en ny video? Nå. Kjærligheten i ditt liv for øyeblikket. Hvitløksbrød. Hvordan er det på skolen? Nå har jeg jo gått 3 uker på skole, altså to første ukene hadde vi jo da fadderuke enda. Vi hadde 2 uker fadderuke, ja, I know. Men det var faktisk sykt gøy. Skolen er faktisk veldig gøy. Litt mer teori enn det jeg hadde trodd, men det går egentlig ganske fint. Det er en god del kommunikasjonsdel, og noen foredragsholdere er ikke jeg så giret på som andre. Og jeg kjenner det er veldig mye, liksom, mye som opp til meg da. På videregående så var jeg veldig flink til å typ aldri gjøre lekser. Kun klare å gjøre skippertak, for jeg har veldig god hukommelse, eller god korttidshukommelse. Kommelse i hvert fall. Så jeg var veldig flink på skippertak og kunne liksom øve en uke før prøven og da naile det, og så ikke huske noe etter det liksom. Og det tror jeg ikke blir tilfellet her. Vi har alltid ting som skjer rett etter andre. Vi får liksom helst 3 ulike oppgaver samtidig. En fotooppgave, en videooppgave og en lydoppgave. Det er mye som skjer, og det er så mye mer enn det jeg hadde forventet. Jeg tenkte at liksom fulltidsstudiet, det er jo sikkert fint, men vi har jo sykt mye obligatorisk, og jeg har jo 2 jobber på siden, og jeg har YouTube. Og jeg prøver et sosialt liv, og jeg prøver å trene hver dag, så det er litt mye, men studiet i seg selv er faktisk veldig, veldig gøy. Når jeg i hvert fall klarer å skjønne hva jeg gjør med. Ditt beste tips til å ha det bra med seg selv. Tilbring mer tid med deg selv. Altså, det er vanskelig å trives med seg selv om man ikke tilbringer mye tid med seg selv. Gir det mening i det hele tatt? At du må lære deg til å kanskje dra på kafé alene en gang. Dra på en konsert alene. Det var jeg nettopp på for første gang. Jeg var på Hoshow-konsert, og da dro jeg alene. Trivdes så godt. Prøv å tilbringe mer tid med deg selv, rett og slett. Og prøv å lære deg å trives i eget selskap. Har du trent nå siden du startet på skolen? Trent første gang i dag, etter jeg startet på skolen. Har du ligget med noen fra skolen din hittil? Nei. Tips til en god middag. Jeg har faktisk nettopp kjøpt Fattig student sin nye bok. Den anbefaler jeg hvis du er student, har litt dårlig råd og vil ha varierende gode middager. Altså, nå er ikke det her Fattig student middag, men kjøp den boka. Eller bare følg på Instagram generelt, hun er driter også. Får du studentpenger? Ja. Hva er din go-to frokost at the moment? For tiden så min go-to frokost faktisk eggerøre på Kornmo knekkebrød med litt Philadelphia-ost. Er du single? Så single som du kan få det. Hvordan går det? For tiden så går det. Altså, det går ikke så bra. Eller, det går jo. Altså, jeg skal ikke klage. Men akkurat nå så er jeg jo litt i en sånn her mental forstyrret. Vet ikke hva jeg skal si engang. Jeg er litt ikke opp på nikken. Rett og slett for at jeg har alt for mye på fatet mitt nå, skulle jeg si. Jeg klarer ikke å snakke engang. Det er alt for mye som foregår for tiden, så ja, jeg må bare lære meg til å rone litt rann og sette av litt tid til meg selv også. Så akkurat nå har jeg ikke det beste. Men det er lov, fordi vi er alle mennesker. Og jeg tenker at jeg har tenkt å legge skjul på det, fordi at that's life. Liksom. Det er greit å ikke ha en bra dag. Jeg føler jeg ikke får tid til å liksom prestere 100% på noe som helst område. Jeg føler jeg bare gjør litt her, gjør litt der, og ja, jeg føler ikke jeg klarer å gi alt som jeg vil, ikke sant? Jeg er veldig sånn flink jentesyndrom og må gjøre alt skikkelig bra. Så nå når jeg har liksom fulltidsstudiet, 2 jobber, YouTube og alt det der som jeg raset opp i sted, så føler jeg at jeg bare gjør alt halvveis. Hva vil det bli når du blir stor? Jeg er allerede stor, og det jeg vil bli er godt spørsmål, jeg vet ikke hva jeg vil bli. Er du starstruckt av at Silje er kjendis fra Lovlig? Nei, for jeg har ikke sett Lovlig. Når jeg møtte Silje, Silje er en som går i klassen min, hun har spilt Sara på Lovlig. Lovlig, som er en NRK-tv-serie. Vi ble kjent gjennom at vi var i samme fattiggruppe. Hun er dritkoselig, en dritgod venn nå. Hun bor ikke så langt unna meg, så vi henger nesten hver dag. Og siden jeg ikke har sett hun på TV og sånt, så har jeg liksom ikke fått den starstruck-følelsen, fordi jeg vet ikke hvem hun var før jeg ble kjent med. Hva har du tenkt å studere etter årsstudiet med? Så langt har jeg tenkt. Jeg aner ikke. Studietips. De her er mange av. Jeg skrev faktisk ned en god del studietips her, som jeg tenkte å ha en egen video på. Men jeg kan si noen. Fattig student på Insta, som jeg sa. Tren, fordi trening gjør at man lærer bedre. Lag. Budsjett.
Hvis du bor i kollektiv, så sett opp sånne vaskelister for når folk skal vask, sånn at det ikke blir liksom sånn at en gjør alt hele tiden, liksom. Sjekk ut Sio Atletica, som et studenttreningssenter, som du kan få veldig billig trening for, i hvert fall hvis du bor i Oslo. Jeg vet ikke om det, oi. Du har 50% på Spotify Premium for studenter. Prøv å handle ting på normal. Normal er veldig billig. For eksempel sånn vaskepulver, tannbørste, tannkrem, såpe, alt sånt. Mattilbud-appen. Les med andre i eksamenstida, for du lærer best av å lære bort. Hva gjør dere på studiet? På studiet så gjør vi alt mulig rart. Vi har forelesninger om media og sosiale medier, pressen, journalistikk og alt sånt. Og så driver vi veldig mye med film, lyd og bilder. Så vi har om podcast, vi har om kortfilmer, og vi har om hvordan man tar portrettbilder og produktbilder og sånt. Det er mye sånt vi gjør. Vi redigerer mye for en kutt. Går det bra på skolen? Forløpig så går det greit. Jeg har hatt et par forelesninger hvor jeg liksom sonet ut helt og vært sånn googlet 10 grunner til å ikke droppe ut av studiet. Men det går fint. Jeg prøver alltid å fullføre ting jeg startet på, så jeg tror ikke jeg kommer til å droppe ut i hvert fall. Noen dager er det litt hardt. Hva kan det bli etter at du har studert? Jeg studerer kun årsstudium, så jeg blir liksom ingenting. Hvis du har god erfaring eller har en jobb på siden, så kan det at du får liksom en jobb gjennom det, jeg vet ikke. Mediebransjen er sykt mye nettverk. Det handler liksom bare om nettverk. Det handler så viktig om du har utdanning eller ikke. Da har klokka blitt sånn rundt 10, og jeg tenker egentlig bare å legge meg nå egentlig. Det har vært en veldig rar dag. Humørvis og bare jeg fikk i hvert fall dra på trening, noe som var hovedmålet mitt for i dag, og bare egentlig gjøre litt self-care, så jeg er egentlig ganske fornøyd med dagen som sitt, men det har bare vært et skikkelig sånn rart humør, men som sagt, alle har dårlige dager, og ja, i dag har bare vært en litt sånn her off-dag for meg. I morgen så er det skole 08:30, og vi skal jobbe på en fotooppgave. Jeg må redigere videoen her, for den skal gjøre til godkjenning i morgen. Så ja, jeg håper i hvert fall dere har lykt til å se en video hvor jeg ikke er på mitt topp på en måte. Jeg vet ikke om det er noe dere egentlig har lyst til å se, men da ser dere i hvert fall det ekte. Jeg har lyst til å være ganske ekte på kanalen min, og det er jeg ganske nå. Jeg har en dårlig dag, rett og slett. Jeg glemmer i hvert fall til å trene mer på Sio Atletica. Jeg tenker å dra på trening i morgen etter skolen. Jeg kjøpte den her for litt siden. Det heter Mamma er trygg da, som handler om en mor som har kreft, og da går på NAV og har trygd, og så er det liksom skrevet av sønnen da, og hans liksom synspunkt på hele greia om trygd og NAV og sånt. Det er ganske interessant hittil. Mamma er jo også uføre, så det er relatert en del til boka her. Nå tenker jeg egentlig bare avslutt denne vloggen her. Jeg vet ikke om det har vært interessant, eller om dere likte den i det hele tatt. Gjerne kommentere under hva dere syns. Gjerne add meg på Snapchat og følg meg på Instagram og alt sånt hvis dere vil vite mer om livet mitt. This is weird. Vi snakkes.